Ringer du Dennis? Dennis, nå det et par timer til vi ses. Jeg gleder meg. Jeg har en liten oppgave til deg. Din oppgave under middagen, så skal du være kjempenegativ til maten min. Samme hvor positive forhåpentligvis de andre du skal slappe. Og slapp av, jeg skal avsløre det før desserten. Lykke til. Ah, jeg hater deg, Mats. Ok, ja, ja. Du tar utfordringen? Ja, jeg må jo bare spille rollen, da. Hallo? Jeg kan ikke feile på det der. Nei, du kan ikke det. Er det stert? Hva slags reaksjon var det? Du har laget oss selv, eller? Ja, jeg trodde det var over deg, egentlig, men... Du måtte late som der, Dennis. Jeg fikk beskjed av Mats at jeg skulle være negativ til alt. Så det jeg tenkte var at jeg skulle komme inn i det huset her kjempeglad. Helt jeg liksom tok den første biten. Ja. Og da skulle jeg liksom bare være negativ. Og liksom bare fortsette å holde den negative tonen mens jeg drakk mer. Og liksom komme meg gjennom middagen, basically da. Bare med å være karakter Mats ville ha. Ja, det jo gøy. Nå snart da. Ja, det skulle være litt spicy, men... Har dere så? Har jeg fått sterk, kanskje? Jeg også. Det brenner på innsiden av mine lepper. Nå ble jeg litt sånn her, skal jeg ta det, men... Karina, du likte det! Det var kjempegodt. Du, ja. Men har du laget vår litt ekstra sterk? Nei. Har du ikke? Dere får hatt helt liksom... For at, Karina? For at de skulle drikke litt mer? Nei, nei. Overhovedet ikke. Johanna kastet seg på som skeptiker også, Dennis. Nei, hun var med på at det var sterkt. Ja. Hun ble litt med på leken, jeg skulle helt skjønne hvorfor, men det var veldig gøy. Har du lagd den chili-majonesen selv, eller har du kjøpt en tube? Du har kjøpt en tube? Ja. Ja. For da er du akkurat samme, og jeg liker ikke sterk mat. Så dette skjønner jeg ikke helt. Min var jo kjempegod, og det var samme krabba. Jeg smakte jo til og med på sausen hennes. Den var jo god. Hva var grunnen til at du valgte det, da? Skal jeg være helt ærlig? Så gikk jeg på Google og søkte på imponerende forretter. Imponerende forretter, for jeg synes ikke det var... Nei, men det... Vet du hva, Dennis? Det en helt ærlig sak. Hva sa du? Jeg synes ikke det var... Jeg synes ikke det var noe imponerende. Nei. Hvis en kokk er litt usikker på maten, og så blir du møtt av dere grinsene der. Direkte feedback. Altså, ærlighet var lengst, da. Det er det mamma har sagt, at... Det er sånn, veldig fint å spise opp. Man bare sier det man mener. Rett ut, da. Du trengte ikke å si noe. Nei, det smakker bare... Jeg tenker sånn, middagen kan bli bedre enn det her. Det ja. Du er, og... Men nå har du Jens veldig streng stemme, og... Du skremmer meg. Hva syntes du om den strenge stemmen til Dennis, Karina? Jeg syntes han ble ufordragelig, og jeg skjønte det her med altså, hva det er slags nykke. Og så tenkte jeg, han drakk jo litt i tekst igjen. Han har alkoholen gått rett til høyet på ham. Et eller annet er galt her, men du, ikke maten. For den var jo... Den var jo god. Mats, jeg synes at dette var kjempegodt. Vet du hva, Karina? Det setter jeg pris på. Tusen takk. Skål for deg. Veldig god forrett, Dennis. Skål da. Ja. Beklager at jeg var for ærlig. Da tar jeg med meg dette inn med maks selvtillit inn til overretten. Ja, det tok så tid igjen her. Ja, det var jo... Altså, jeg skjønner at du er sulten, Dennis, for du spiste jo ikke noe forretten. Ja, det var greit å få litt mat nå. Ja. Jeg forventer liksom lokale kebab-sjappa akkurat liksom over det nivået da, på klasse. Ja, men skal vi si nå at du har fått fram poenget ditt på forretten, Dennis, og så gir vi et nytt forsøk på overretten? Er det... Kan vi enes om det nå? Ja, vi får se. Jeg er spent. Er du fornøyd selv, Mats? Synes jeg skal være helt ærlig, synes jeg at dette ser ganske gjerne ut. Dette ser veldig lovende ut, synes ikke du? Ja, det ser jo lovende ut da, men altså, ja. Nå er det sånn nesten redd for oss. Jeg er mer skeptisk da, til det her hele prosjektet her nå. Har du spørre en hosesaus? Nei, den er laget fra bunnen av. Ok, jeg har vært mer trygg på hosesaus, det er helt ærlig. Er det salt oppe her? Er det det? Det er salt, ja. Det er havsalt. Madonsalt. Hvordan smakte hovedretten, Johanna? Den var så salt. Var det? Ja, men det var så... Og da synes jeg så synd jeg, på mat. Da tenkte jeg... da har han bare saltet, i hjæle denne maten. Så da spiste jeg, og det... Jeg drakk jo horvelig mye vann. Ja, det er godt med vann, men han var nok uheldig. Ja.
Jeg har ikke prestasjonspress for i morgen, for jeg er helt ærlig da. Det er det jeg tenker her. Det er okay, sånn. Ja, jeg var redd for at jeg ikke kunne lage mat. Dennis fortsatte å klage under hovedretten, Karina. Da hadde jeg egentlig bare lagt det fra meg og tenkte, jeg er ferdig med det her. Jeg forholder meg ikke til hva han mener, for han har drukket mye. Men hva syntes du selv om hovedretten? Alt for salt. Mm. Så jeg drakk masse etter det. Du kan ha smakt på det han har laget underveis. Altså, det er sånn feinschmeckeri som Mats Hansen ikke er helt komfortabel med enda, tror jeg. Vi kan skåle for maten, og så kan jeg da, nå er det da underholdning. Og jeg kan jo si at del 1 av underholdninga, den har allerede startet. Dennis, vil du fortelle? Ja, du, jeg fikk jo selvfølgelig en melding med luringen, så jeg fikk beskjed om at du skal være så negativ som mulig til maten. Så jeg måtte jo bare si at det var dritt hele veien. Jeg var liksom... Det klarte du. Og det som var litt synd var at Johanne hang seg på. For det var ikke maten. Jeg synes det var kjempegodt. Men jeg fikk beskjed om at det var dritt, og så jeg digget at du bare... Så ble du ikke spist? Nei, jeg spiste så mye som mulig med sånn snakkeis da. Så det er ikke jeg som synes det var sterkt da? Og bare jeg som synes det var sterkt? Ja, det vet ikke hva du faktisk synes om det. Det var kjempegodt. Ja, det er hyggelig. Synes du ikke var sterkt i det hele tatt? Nei. Det var kun skuespill. Men det var veldig stilig. Det var nesten litt sexy denne. Det var veldig bra, men det var rett på. Det var, veldig, det var sånn boom, rett på liksom. Jeg så deg et helt nytt lys, Dennis. Skål! Skål, ja!